Folk vet om, nå kjenner de til, at den etter hvert ganske berykta Elias Tønnesen, som har stjålet mye fra mange, har prøvd seg på rømme, det gikk ikke, ha-ha. Og så plutselig så, opps, så er det vant. Den her spektakulære rømninga, den er starten på Elias Tønnesens kjendistilværelse som Norges mest omtalte mestertyv. Hele landet følger jo den her jakta, det står i alle lokalaviser rundt omkring, så er det stadig oppsummeringer via telegram om jakta på Elias Tønnesen. I en måte folk fikk ny, mer eller mindre etterrettelig informasjon om de her hendelsene på, det var skillingsvisa. Syltynne papirark med sanger påtrykt, og så solgt på åpen gate, ofte før historien de fortalt hadde fått en slutt. Skillingsvisene er jo en sånn utvidet nyhetssending, vet du. De er en måte å formidle nyheter på, en alternativ måte. Det er dagsaktuelle hendelser som det blir skrevet viser med fantastiske nødrim. Og på melodi fra kjente viser, så du kan sitte og synge med selv. Jeg heter Victoria, og min elskede venn er Elias Tønnesen. Men vennen, og vennen er langt ifra meg, han ferdes på ukjente vei. Og årsak og grunn har jeg nok til at klage, jeg sitter og minnes de henfarne dage. Jeg sitter alene og sorgfullt igjen, og tenker så sårt på min elskede venn. Ennu han står ut i ungdommens vår, i sin kraftigste alder han går. Og vel kan han tage tak og en tørn, selv med den sterkeste bjørn. Det våver litt for Elias kan lure, han bryter jo gjennom de tetteste mure. Lenker og bånd de binder ham ei, han smyger dem alltid så lettvint av seg. Ja vel må jeg elske den kraftige mann, den modigste i Norges land. Han har fra min ungdomstid været min drøm, så elskovsfull er han og øm. Og tenker han på meg med lengsel og smerte, kan han mon høre mitt bankende hjerte. Kan han mon høre der hvor han går, hvor vilt og hvor heftig det hamrer og slår. Nu sitter jeg med ham så lunt på mitt fang, og stemmer opp en julesang. Hans stemme lyder så lys og så ren, som julestjernen på himlen. Hans øyne langt ned i mine seg senker, mine arme han fester med kjærlighetslenker. De eneste lenker han kan bindes ved, det er elskovens makt, det er min kjærlighet.